med forhold den sesongen her, for håper han mer heldig nå. 130 meter og tre ganger 18 i stil, så leder du rennet. Ser bra ut. Ja, fin høyde på Forfang. Han tar dette her, det kjempehopping av Johan André Forfang fra sykdom til mulig pallplass i Sapporo. Veldig imponerende. Ja, dette et fantastisk flott hopp av Forfang, absolutt. Jeg synes dette det beste hoppet han har hatt her. Rent og fint ut på skia, lite brems ut av hoppet. Så flink til å ligge helt rolig i lufta, tøff nedover, følger på, setter et solid nedslag. Her skal det være gode stilkarakterer også. Ja, og leder han rennet nå, så har vi Nordmann på pallen igjen. 19, 19, 18,5, 19 og 19,5 av stildommerne. 134,5 meter. Klar ledelse. Og dette skal holde i forhold til Freund. 7,5 poeng er han foran her. Og Norge har igjen en mann på pallen.